sleep. Wake up, you're pretty with no I like this right here. Go to sleep. Wake up, you're pretty with. Ja vel, folkens. Jeg har just våknet, og nå tenkte jeg skulle guide dere gjennom mitt rom. Det kan ta litt lang tid, men jeg skal prøve. Jeg skal prøve å gjøre det fort. Er vi klare? Dette er det rommet mitt. Spent. Her har vi senga, som alltid er alene i. Her er blomsten jeg fikk til bursdagen min. Bak der er gitaren. Her er en stol. Som jeg sikkert aldri sitter i, er mitt sexy undertøy. Dette er da plassen alle mine tweets blir lagd, hvor jeg blogger fra. Når jeg kommer til dusjen, så pleier jeg å løpe inn her, og så er selvfølgelig alt, noen ganger så har mamma tatt opp gardinen her. Jeg er egentlig alltid nede, fordi jeg vil ikke se folk. Det er som om jeg løper inn og hopper foran gardinen, for at ikke folk skal se meg nok. Det er til alle gutter der ute. Som dere ser, så er det masse muligheter her. Jeg pleier å ha diskotek og store fester her. Så hvis dere vil komme, så er det bare å si fra. Det var det jeg hadde for deg. Da snakkes vi.